Henrik Herrebrøden, kan digitale tester styrke dybdelæring? Ja, det kan det så absolutt. Testing, digital testing, kan få studenten til å måtte reflektere og prosessere dypt, som vi kaller det. Det vil si, gå litt bak bare ord, tomme ord. Og sånn som når du leser en tekst flere ganger, så begynner du jo etter hvert å kjenne igjen teksten, og du begynner å føle at du kan det. Men ofte så skapes det bare litt sånn overfladiske assosiasjoner til ordene, mens ved å bli testet, så må man jo ofte grave fram litt kunnskap fra hukommelsen, det er litt vanskeligere, og den tankeprosessen der er per definisjon dyp i mange sammenhenger ved at du må grave litt dypt metaforiske minnene, hente fram kunnskap, og da styrker du ofte minnet av ting, men du kan også utvide minnet av ting ved at du nå forbinder flere ting med det opprinnelige konseptet som du blir testet om. Så hvis dybdelæring handler om å gå litt bak bare overfladiske trekk ved konsepter og ordene, mer i dybden, og målet er å skape en større refleksjon rundt konsepter, kanskje til og med hvordan konsepter henger sammen, sånn at du ikke bare kan forstå det konseptet, men du kan gå ut og bruke det i helt andre sammenhenger, såkalt overføring av kunnskap, så kan digitale tester være et flott virkemiddel. Og så er kanskje et interessant spørsmål sammenlignet med hva? I hvert fall hvis du sammenligner det med det som er vanligst i studier med repetert lesing, så kan digital testing være et flott virkemiddel.